I samferdselsprosjekter så er massetransport en stor miljødriver. Vi jobber med å optimalisere mot dette ved å se på bruk av kortreiste masser, resirkulering av masser og miljøvennlig transport av massene. Et eksempel på hvordan vi tenker bærekraft inn i våre prosjekter er å anbefale kunden å benytte seg av gravefrie løsninger, som for eksempel rørpressing eller renovering med strømpe. I en prosjektering så er fundamentering et stort område for oss. For eksempel bruk av kalksement, som er en stor synder i dagens prosjekt. Der kan vi optimalisere. I Multiconsult så har vi en ambisjon om å utfordre alle våre kunder på hva de tenker og ønsker seg av bærekraftige løsninger. Det betyr at vi må kunne det både i prosjektlederrollen, men også inn i hvert eneste fag.